stolt av å ha en så flott, herlig, dyktig gjeng på ungdomstrinnet vårt. Så jeg har lyst til å si at dere tusen takk for en flott juleforestilling. Og jeg gleder meg, for jeg vet at noen av dem som var i kveld, stående og scene, skal ha en oppvisning når våren kommer, nærmere uke 13. Og da skal vi få se enda mer fra dere. Tusen takk! En ny stor klapp, den flotte gjengen.